det jeg gjør nå er at jeg filmer, jeg bruker en rangefinder til å finne avstand til den nærmeste gule bøyen. Vi må holde oss 20 meter fra den gule bøyen. Vi er på 46 meter. Det er stort sett det vi ligger, 40 meter fra disse bøyene. Og der får vi da posisjon på, i hvert fall det skittneste anlegget i Finnmark så langt. Og her bobler det opp gass, og her er ganske stor mengde skit. Og de har flyttet lenger ut der for å få lov å fortsette griseproduksjonen sin. Vi skal filme de begge plassene. Nå skal vi ta inn og se hvor det går med prøvetakingen. Mårefjord i Finnmark er et anlegg som har vært mye diskusjon rundt. Etter i hvert fall 3 års sprakklegging så er fremdeles ikke anlegget rent. Og kommer vel aldri til å bli det. For hvis vi ser nå, så vil vi se masse gassbobler når vi kjører ned prøvetakeren. Og når anlegget ligger og gasser så lang tid etterpå, så er ikke det en lokalitet som burde være. Det er en lokalitet med svært lite strøm. Salman Nord, som er oppdretteren her, skal kjøre vekseldrift mellom Mårefjord, som nå er braklagt, og Øyra. Men Øyra ser allerede etter ett års drift ut som et anlegg som har lagt der i flere år. Og du kan si at vi mener den lokaliteten er svært lite verd, for det er alt for lite strøm der. På begge to, og det vil bli store problemer der, rett og slett. Altså. Så det er ganske guffende forhold. Og jeg kan godt si det sånn at de stedene hvor det oppdrettes anlegg i Finnmark som vi har filmet, så er bunnen en kloakk, rett og slett. Og det er ikke verdig at vi skal få sånne forhold. I tillegg så er det mengder med fisk som går der og spiser, og blir ødelagt innvendig og i det hele tatt. Så det er ikke sånn Norge skal se ut under overflaten. Nå kommer vi til Øyra i Lebesfjord, som er drift i ett år. Og der ser vi en diger kongekrabbe, og så ser vi masse skit. Masse skit. Det virker som de tar modell etter hverandre, den ene grisen større enn den andre. Dette er et sånt anlegg som etter noen år vil ha en svære fylling under anlegget. Hvor man satser på at villfisken skal rydde opp, som jeg synes er helt uverdig. Noen sier at dette ikke er bevis, men poenget er at for meg er dette bevis. Det er bevis på forurensing. Jeg har jobbet med forurensing i 30 år, så jeg tror faktisk at jeg er en av de i Norge som kan mest om forurensing. Men det kan man gjerne kjimse ut av, men jeg har jobbet med det på idealistisk nivå uten å ha noe økonomisk interesse i det, og jeg vet hva som forurensing. Dette er forurensing. Ingen som helst vil. Men dette er etter ett års drift. Det er ganske skammelig. Så jeg oppfordrer fremdeles folk til ikke spise denne giftfisken. Men det som er poenget er at jeg må snart begynne å advare folk mot villfisken rundt anlegget også, fordi at det er ikke menneskemat som går og eter dette dritet.